mistet ekstern spenning. Kan gjøre det. Skal finne det. Hør sånn. Går den nå? Den går, firkanten her, da går den. Ja. Best dokumentert hvis at den gjør en pilotfeil og ødelegg flyet som man betaler selv. Her det håret bud. Hjelper ikke om det far og sønn, nei. Han holder en sånn som du gjorde. Ja. Veldig fin lang. Han kan jo, han der. Ja, men du gjør det sånn du også. Gjør du. Ja. Du er like... Du